Velkommen til nok en forelesning i IB 115 om serverdrift. Og i dag skal vi prate om e-postlister. Det er en viktig ting som vi bruker for å kommunisere med flere. Og noen ganger så lager man grupper i sitt egen e-postklient. Men det er jo ikke så praktisk hvis man skal ha sånn at flere skal kunne sende til den samme gruppa. Så da lager man det her konseptet med lister som er styrt et litt mer sentralt sted. Vi skal gjøre det her med Qmail, som er vår SMTP-tjener. Og da, det verktøyet vi pleier å bruke da, det er Easy Mailing List, heter det. EZMLM, det kommer etterpå. Men det finnes masse der ute, og her på huset, altså på Høgskolen i Molde, så har man brukt Majordomo, som noen av dere kanskje har hørt Kai prate om, selv om han nå bruker Facebook, ser jeg. Fortsatt, veldig bra. Og det andre, ja, så Majordomo er kjempegammelt, mens Mailman er en nyere variant av det samme. Som på en måte er en programvare for å vedlikeholde lister som ikke er avhengig av hva du har bak, om det er Exim eller Postfix eller hva det er. Men Easy Mailing List er bare for Qmail, og det er derfor vi må kunne litt Qmail før vi begynner på det her. Så vi må begynne med aliaser, og det er rett og slett fordi at det er den måten Easy Mailing List lager e-postlister ved hjelp av Qmail. De bruker aliasene på en avansert måte. Eller en, ja, litt avansert. Så det skal vi lære om. Aliaser er jo handy. Alias kan være to ting. Det ene er at det er en variant av din egen e-postadresse. At du tar brukernavnet ditt, og så legger du på noe, så får du en ny e-postadresse som fortsatt går til deg, men den har en ny adresse. Og det kan du gjøre med Gmail hvis du vil. Der er det vel en pluss. Så Hans FN pluss IB115 går fortsatt til hansfngmail.com. Og sånn er det mange systemer som støtter. Jeg husker ikke om Hotmail eller Outlook.com gjør det, men Gmail i hvert fall støtter aliaser. Og sånne aliaser, det er veldig kjekt å bruke når du melder deg på en e-postliste på nett, eller skal registrere deg i et forum eller noe sånt. Så når du registrerer deg på det forumet, så sier du da brukernavnet ditt pluss et eller annet som identifiserer det forumet. Og når du da senere får spam til brukernavn pluss forum, så vet du at det er det der dritforumet der som har solgt eller gitt bort adressen din. Det er den ene tingen, da vet du hvem du skal være sint på. Og det andre fine er at du da kan sette opp en regel i e-postklienten din om at du bare filtrerer bort alle de adressene som sendes til Hans FN pluss forum. Så det må dere lære dere. Når du registrerer det noen steder, bruk et alias sånn at dere kan kaste den etterpå. Og så er det kanskje noen som vet at det finnes sånne tjenester på nett hvor du kan få adresser som du kan kaste. Sånne tjenester er det ikke lurt å bruke, for de er som regel blokkert. For at det er bare spam. Men akkurat den kombinasjonen din eget brukernavn pluss et vedheng som gir deg et nytt alias, det er utrolig robust. Så det gjør Qmail. Den lar deg definere aliaser, men ikke med pluss. De har bindestrek. Så for dere da, dere har jo stud et eller annet som brukernavn, så kan dere ha stud bindestrek tullball alfakrøll lpc131.himmel.no for eksempel. Ja. Sånn e-postadresse, den vet vi jo veldig godt hvordan ser ut. Det kommer noe foran alfakrøllen og noe etter alfakrøllen. Det som kommer foran, det er på en måte enten navnet vårt eller et brukernavn eller noe sånt, og det kaller vi lokaldelen. Det er greit å ha ordforrådet på plass. Det som kommer etter alfakrøllen, det er domenenavnet vårt. Og sånn, det er det man, sånn prater man da. Så det som, hva skal du si, domenenavnet bestemmer hvor det havner. Lokaldelen bestemmer
til hvem eller hvordan det skal behandles. Så hvis vi tar hensyn til at vi nå snakker om Qmail, så støtter den selvfølgelig den vanlige brukerdatabasen når den skal finne ut hvem den skal levere til. Altså ETC password. Det hadde vært veldig dumt å gjøre noe annet. Det andre den støtter, det er aliaser, som vi ikke har fortalt hvordan vi lager enda, men det kommer veldig, veldig snart. Og så støtter den den rare konstruksjonen her, Qmail users. Det er rett og slett en tekstfil, som er en slags brukerdatabase med hvor du kan definere dine egne e-postadresser. Det er den enkleste ekstra brukerdatabasen. Så ETC password er på en måte en brukerdatabase som Qmail kan bruke, men det kan også lage sin egen. Fordelen med å ha denne mekanismen med å lage sin egen, det er at du kan opprette adresser til folk som ikke finnes på systemet. Så hvis du skal lage til mamma og pappa og så videre, så trenger du ikke opprette en Linux-konto til mamma og pappa, for det vil de ikke ha. Men du kan legge det inn i denne filen her. Så sier du at til mamma og pappa skal videre sendes til jobbadressen deres eller et eller annet, for eksempel. Det som er litt spesielt med Qmail, det er at den i utgangspunktet ikke støtter standardfiler for aliaser. Så helt fra tidenes morgen har det vært en fil som heter ETC aliases, den som vi ser her. Og inni den så har det stått rett og slett spesielle kontoen, eller spesielle adresser som blir videresendt, ofte til root. Så der vil du finne postmaster, og kanskje abuse, kanskje webmaster, og alle sammen blir da videresendt et eller annet sted. For det er ikke sånn at du oppretter en egen postmaster Linux-konto, og en egen abuse Linux-konto, det gjør du ikke. I utgangspunktet så støttes altså ikke den av Qmail, men den som dere har installert, hvis dere har gjort det allerede da, så gjør den det. Den bruker et program som heter Fast Forward, som da faktisk slår opp i den filen der. Vi kan se litt på det etterpå. Kommandoene som er relevant for det her, det er, alle starter jo med Qmail da. Qmail-newuser, den oppdaterer databasen Qmail users. Vi kan komme tilbake litt til hva det betyr. Men i praksis så er det at hvis du legger inn informasjon der, så vil den ikke bli tatt i bruk før du har kjørt Qmail new user. Og det er en generell ting med Qmail, at når du tar en sånn tekstfilm, en database, så vil ikke Qmail bruke den før du har kompilert den til et binært format. Og hvorfor gjør vi det? Hastighet. Det er mye raskere for Qmail å lese den binære filen enn det er å lese tekstfilen. Så det er grunnen til at det gjør det. Elspawn, det er den som sjekker opp. Er det et alias, er det en brukerkonto og så videre. Og Qmail get password, den sjekker ETC password, og så sjekker den Qmail users i tillegg. Og de der kan du for moro skyld leke deg med. Vi tar litt sånn leking etterpå, men vi kunne bare se på den der ETC aliasis. Sånn ser den ofte ut. Det eneste som er endret i den der, er den siste linja. Så her har vi mailer daemon, som er feilmeldinger, og den blir sendt videre til postmaster. Postmaster, den havner hos root. Og så er det en del adresser som ikke er så mye i bruk, men vi ser abuse der og webmaster og security. Alle havner hos root, og så står det helt nederst at det som skal sendes til root, det skal sendes til min e-postadresse. Så det betyr at alle sånne feilmeldinger og viktige ting, det havner der. Og den filen der, den virker sånn som den er når man bruker Exim. Men hvis du bruker Qmail,
Skal vi se. Så får du den der kompilerte fila, CDB, som altså er en binær fil. Det er ikke en sånn filtype som programmet File kjenner til, men det er binære data inni der. Og hvis jeg nå går inn i den her og legger til så jeg la til en oppføring Hans. Jeg synes det kan være litt langt med Hans FN for eksempel av og til. Da ser dere at den aliases-fila er nyere enn den databasen, og da vil ikke den endringen bli oppdaget. Den vil hele tiden lese den gamle fila fra 2. oktober. Og da er det et eget skript for å kompilere den databasen, og hvis du da gjør den samme checken, så ser du at ok, nå har du kompilert det fila fra samme tidspunkt, og da vil den der adressen Hans fungere. Og der bør du nå selvfølgelig sjekke da etter forelesning, legge inn en endring i ETC aliases, og glemme å kjøre new aliases og se om den virker, og så huske å kjøre new aliases og se at det funker. Og som sagt, grunnen til at det her fungerer, det er fordi at QML har et standard alias, som alltid bruker fast forward hvis ikke det har truffet noe før. Så det er et program som heter fast forward, og dere ser at siden jeg kunne tabbe det, så er det der. Og skal vi se. Alias Qmail default. Vi skal komme tilbake til denne typen file, men dere ser i hvert fall at den fila Qmail default, den sender da videre til et program som heter Fast Forward, som slår opp i nettopp den ETC aliases. Og så videre. Så dere ser at det er en slags logikk her, og vi skal komme mer tilbake til det her. Jeg må nesten fortelle mer om aliases før vi skjønner det der, men det er i hvert fall greia. Sånn er det gjort. Så det som er fint her da, at det er mange, det er fleksibilitet i systemet, men det kan av og til gjøre litt vanskelig å vite, ja, hvorfor virker det ikke. Da må man bare være tålmodig og se på feilmeldinger og sånne ting. Så når QML da skal drive og levere en e-post, så sjekker han først domenenavnet. Er det her en e-post som vi skal ta vare på? Ja, ok, da må vi sjekke fila locals. Da gjør vi det da. Her er vi inne i ETC QMail. Der ligger all konfigurasjonen. Vi husker at QMail som standard har de samme filene i kontroll. Men for å gjøre det enkelt for oss, så ligger det i ETC QMail. Og hvis vi åpner opp locals, så ser dere at, ok, det her er den eneste domenenavnet som jeg svarer på. Og det betyr altså at e-post som er sendt til det domenenavnet der, det er lokal e-post som ikke skal sendes videre noen sted. De skal vi forsøke å levere lokalt. Og hva skjer da hvis vi ikke klarer å levere det lokalt? Det var et spørsmål til dere, så nå kan dere... Hva skjer da hvis du ikke klarer å levere det lokalt? Ikke sant, det gjør du. Du tar en liten bounce, det har du kanskje fått. Hvis dere har skrevet feil en gang og sendt til hvilken som helst e-posttjeneste, så får dere svar tilbake om at denne adressen finnes ikke. Så det betyr at QML vil lete i alle muligheter for lokal levering, og hvis den ikke finner noe, så bouncer den tilbake til avsenderen og sier fra at det finnes ingen sånn bruker her. Og
Og så, som sagt, vi har slått opp og funnet ut at denne skal leveres hos oss. Den er altså sendt til et eller annet alfakrøllpc161.himolle.no, som er min maskin. Da sjekker vi, finnes den lokaldelen i Qmail sin egen database? Ok, hvis den gjør det, så bruker vi det. Og da er vi på en måte ferdig. Er det et brukernavn? I etc password? Ok, da er vi også ferdig. Hvis den ikke har funnet noen av de to, så sjekker vi den spesielle alias-brukeren. Og da ser dere formatet her, og det her er litt spesielt. Det er bare sånn som dere må lære dere. At i gjennområdet til alias-brukeren, så er det noen filer som begynner med punktum qmail bindestrek. Det som kommer etter bindestreken, definerer en e-postadresse. Så hvis det i stedet for lokaldel her hadde stått Morten, så hadde det definert adressen morten@lpc161.himolde.no. Så lokaldel her, det definerer rett og slett en e-postadresse. Så det betyr at når Qmail prøver å levere, og den ikke finner noe i Qmail users, og ikke i etc password, så vil den begynne å lete etter filer. På formen punktum qmail bindestrek den lokaldelen de har prøvd å sende til. I hjemområdet til aliasbrukeren. Og det her er selvfølgelig svart magi, men det funker overraskende bra. Men det er veldig uvant til å begynne med. Som siste steg da, hvis vi støtter etc-aliases, så bruker den der fila som jeg nettopp viste dere, i gjennområdet til alias, punktum qmail, bindestrek default, og da er det sånn at den defaulten der betyr ikke at den definerer adressen default alfakrøll, men det er rett og slett standard som alltid skjer hvis ikke noe annet er truffet. Og vi kan hoppe tilbake til den og se hva den gjør. Vi kan se på den en gang til. Default. Hvis dere husker den der skråstreken, den pipa, pipe, vertical bar, ja. Det den gjør er at den sender ting videre til en kommando. Så det som faktisk skjer her, det er at e-posten kan du tenke at er på venstre sida, der hvor det ikke er noen plass. Og så blir e-posten sendt inn i Fast Forward-programmet. Og det Fast Forward-programmet gjør, det er at den sjekker hvem er denne e-posten sendt til, mot den databasen som du slår opp i, som altså er etc-aliases.cdb. Og hvis det er en treff, så leverer den liten skall. Hvis det ikke er noe treff, så fant du ingenting. Så det er den siste muligheten for levering. Og hvis ingen av de her tingene lykkes, så bouncer vi. Vi skal ta en liten pause her. Ikke pause, men bare en liten stopp. Passer kjempebra. Nå har vi altså snakket om, la oss gå en sinne tilbake. Aliaser på formen hjemområdet til alias, punktum qmail, bindestrek lokaldel. Som altså definerer rett og slett e-postadressen som heter lokaldel, alfakrøll, lpc, bla bla bla. Men hvis du skal lage en for din egen bruker, så er det hjemområdet ditt, ikke hjemområdet til aliasbrukeren. Så hvis du skal ha en ekstra alias for deg selv, så oppretter du en sånn fil som det her. Akkurat samme i ditt eget hjemområde, punktum qmail, bindestrek, lokaldel. Så hvis jeg hadde hatt lokaldel her som test da, for eksempel, og brukernavnet mitt på maskinen er HansFN, så ville det, den fila der, definert adressen HansFN-test. Alfakrøll, lpc161.himolde.no. Så se forskjellen at den som gjøres sentralt hos aliasbrukeren, den definerer en e-postadresse som rett og slett starter med lokaldel. Hvis du gjør det for deg selv, så starter den med brukernavnet ditt, og så bindestrek det du legger til. Og
Ja, det er litt åpenbart. For deg selv så kan du definere aliaser for ditt eget brukernavn, så mange du vil. Mens det her er på en måte systemaliaser, som ikke er knyttet til din bruker. Dette må dere nå sitte, hvis dette fortsatt var litt uklart og sånn, så må dere prøve. Gruble litt, teste litt, sånn som dere ser forskjellen. For den forskjellen der, den definerer hvorvidt du lager en sentral e-postliste som gjelder for hele serveren, om det er på å si, eller hele domenen ditt, eller om du lager en e-postliste som er knyttet til din bruker. Og Easy Mailing List støtter begge deler. Så det er det vi skal komme til nå. En e-postliste er jo ikke noe magisk. Det er rett og slett en samling med e-postadresser som du har tenkt å levere til. Og så gir du en gjerne et navn. Og hvis det skal være sånn at andre skal bruke en, så må det navnet rett og slett være en annen e-postadresse. Så her på høyskolen for eksempel, så kan dere sende til him@himmolde.no og treffe nesten alle sammen. Sånne e-postlister er kjempeeffektive, men du genererer jo innmari mye støy da, så du må ikke sende det hvis ikke du absolutt må. Det her kan vi sette opp med aliaser, og det har vi tenkt til å gjøre etterpå. Men du kan jo gjøre det manuelt. Ved hjelp av Qmail aliaser. Så la meg først vise hvordan jeg kan gjøre det superenkelt. Definere liste at lpc161@imolde.no, og da sier vi at liste, det skal peke til Hans FN og en som er på testexample.org og så videre og så videre. Ta bort det komma der da. Så du kan rett og slett i den der filen her bare skrive inn lokaldelen din, liste, og så de brukerne den skal sendes til. Utrolig enkelt. Så hvis du skal lage deg bare for en vennegjeng, så kan du bare gjøre det sånn når du er ferdig. Så per@outlook.com i tillegg da. Hva er det som er ulempe med denne lista? Nå tenker jeg også at dere kan få lov til å svare da. Hva er ulempen med å gjøre det sånn som det her? Ja, det er det første, ikke sant? Blir det tusen, har du fått, ja, du har ikke 1000 venner, men la oss si at du holder på med et idrettslag da, hvor det blir mange hundre, så er det fryktelig rotete. Så det er en forferdelig jobb å holde den der ved like. Og da kommer jeg vel kanskje inn på neste punktet, som er, hvem er det som kan holde den lista der ved like? Yes. Vi redigerer en fil som ligger nede i ETC. Dette er ETC aliases. Det er bare Root som har lov til å skrive i den. Så det betyr at hvis dere drar på ferie, da, så er det ingen som kan fikse det her. Så det er en viktig grunn, at det er knyttet til en konto, og en tilgang som gjør at det er bare en person eller en liten håndfull som kan redigere det. Og det neste poenget da, bare for å ikke spørre om den helt åpenbare ting, det er at hvis han Per har lyst til å bli fjernet fra lista, så kan han jo ikke gjøre det selv. Han må jo kontakte systemadministrator og spørre pent, kan du være så snill å slette meg fra lista? Og det er jo noe drit. Det å måtte spørre andre. Selv om du kan selvfølgelig sette opp et filter og bla bla bla, men det er... Det holder ikke. Men det er den enkleste varianten med aliaser. Men det skalerer ikke, det er vanskelig å vedlikeholde, og det er også irriterende hvis en av e-postadressene ikke virker lenger. For da, hvordan skal du oppdage det da? Hvis jeg sender en e-post til den adressa der, så blir det spredt videre til alle andre, men med meg som avsender.
Og så får jeg beskjed om at peroutlook.com den finnes ikke lenger. Men det er det ikke listeadministrator som får beskjed om, men det er jeg som sendte e-posten til lista. Og enten da så ignorerer jeg det, eller så sier jeg fra til systemadministrator igjen. Men nok en gang så er det ingen mulighet til å vedlikeholde der. Så det funker ikke. Så nå skal vi faktisk bare slette det. Men det kan settes opp med aliaser. Det var den gamle, enkle måten å gjøre det på. Men som sagt, kjempevanskelig å gjøre vedlikeholdet det. Så det man gjør når man setter opp en ordentlig liste med programvare som støtter det her, da bruker man adresseomskriving. Som betyr at når jeg sender en e-post til en liste hvor jeg er medlem, så vil den bli spredt til alle på lista, men det ser ut som det er lista som har sendt den. Det er det man prøver å si her, at listas eier står opp til som sender, eller i alle fall i return path. Og grunnen til det er at da kommer alle feilmeldingene tilbake til listeadministrator, og ikke til den som sendte det. Og det er spesielt viktig hvis du har en sånn diger liste med mange tusen medlemmer, hvor e-postadressene dør ganske fort. Så at det er en stakkars da, som sender en melding på e-postlista for 125 svar tilbake om at adresser ikke finnes, det funker ikke. Så derfor så vil da eieren av lista få de her feilmeldingene. Og hvis man har et godt nok oppsett, så vil programvaren fikse det der. Behandle de feilmeldingene som kommer. Så det er der Easy Mailing List var faktisk ganske tidlig ute med god automatikk på å behandle e-postadresser som dør. Ja, automatisert liste, bruker Qmail aliaser for å kontrollere den. Tekstkonfigurasjon, alt sammen. Og så har du en del kommandolinjeverktøy for å gjøre det her. Og da er det selvfølgelig noen av dere som bør skrike ut at det er jo ikke så veldig hendig at man må logge inn med putty over SSH for å legge til en bruker og melde seg av og sånn. Men sånn er det ikke. Du kan kommunisere direkte med Easy Mailing List for å sende en e-post til lista. Så det er ikke sånn at du må logge deg inn og bruke de kommandolinjeverktøyene. De er et tilbud til deg. For eksempel hvis du skal opprette en liste med 1500 nye medlemmer, så kan du lage et bitte lite skript som gjør det, og bruker de kommandolinjeverktøyene. På grunn av at du bruker Qmail aliaser, så kan du enten ha lista knyttet til din egen bruker, sånn at du har full kontroll, eller så lager du en sentral liste som er knyttet til aliasbrukeren, som da direkte vil gi deg lokaldel domenenavn, men da må du ha tilgang til aliasbrukeren, så typisk så må det være root. Så det er en forskjell. De her er for din egen bruker, da kan du opprette så mange du vil. Men de her er litt mer sentraliserte, så må du være root for å gjøre det. Så det her blir litt grann som når jeg snakket om Apache, og vi skulle sette opp hjemmeområder for brukeren vår, så måtte vi passe på at vi hadde skrivetilgang der. Samme greie er det her da med de brukerkonto og sentralliste. De kommandoene vi bruker er hovedsakelig Easy Mailing List-make. Og hva tror dere den gjør? Den lagrer en liste. Supert at du gidder å svare. Subben, den gjør det helt åpenbare. Den gjør en subscribe. Altså du legger til et medlem. List. Da lister du ut alle medlemmene som er på lista, og så har du en unsubscribe også hvis du skal fjerne et medlem. Men som sagt, du trenger ikke bruke sub og list og sånne ting. Du kan kommunisere på e-post for å gjøre det. Men akkurat å opprette lista i sin mailing list make, den må du gjøre på kommandolista. Så i sin mailing list, det den introduserte som var genialt, det er VERP. Variable Envelope Return Path. Og nå skal jeg forklare hvorfor det er genialt. La oss tenke dere at dere studerer her nå i Molde for eksempel, melder dere på en e-postliste, og så bruker dere høyskolen sin adresse. Og når dere slutter, så har dere et tilbud om å sette opp videresending av den student-e-postadressen et annet sted. Og du er fortsatt medlem av denne lista, du er glad og fornøyd.
E-posten som kommer på lista, det kan bli sendt til høyskolens server, og som ser at dere videre sender til en Gmail-konto, for eksempel. Og så et par år etterpå så oppdager dere at den der Gmail-kontoen vil dere ikke ha, fordi at Google snuker alt for mye i e-posten. Så sletter dere den Gmail-kontoen. Ok, så kommer da denne lista i gang, sender melding til høyskolens server, som glad og fornøyd sender meldingen videre til Gmail. Og så sier Gmail at, ja, men den her adressen, den finnes ikke. Og så svarer han tilbake til listeieren. Men hva sier Gmail? Jo, den sier at den Gmail-adressen finnes ikke. Mens på lista så var du skrevet på som student på Himolde. Nå ser dere problemet at hver gang du sender en melding til din bruker på Himolde som videre sendes til Gmail, så sier Gmail nok en gang at den her Gmail-adressen finnes ikke. Sender tilbake til listeadministrator, som aldri har sett den Gmail-adressen, fordi at du er skrevet på lista med Himolde-adressen din. Og det her er egentlig uløselig. For du kan aldri vite hvor den ble videre sendt, for det vet ikke listeieren. Det er det Himolde sin server som vet. Og Gmail, den vet ikke noe annet enn at den brukeren som du prøvde å nå ikke finnes lenger. Men det han kom på da, han Bernstein, det var at vi kan ha en variabel returadresse. Så det betyr at alle medlemmene på lista får sin egen return path. Så når, la oss si at det er 1000 medlemmer da på den lista, så når det sendes ut en melding, så sendes det ut til hver enkelt bruker, og alle de har en unik return path satt. Og når da meldingen blir sendt videre til Gmail, så sender Gmail tilbake til den unike return pathen. Og da kan EasyMailingList bare slå opp i databasen sin og si at åja, den her return pathen her, den hører med til den brukeren der på høyskolen i Molde. Ok, men da kan jeg slette han. For da vet jeg det. Så det der konseptet, det er immer kult. Det skal vi se på etterpå, hvordan den sånn ser ut. Men det her var det EasyMailingList som var først til å introdusere. Nå har alle det, for det er eneste måten å klare å håndtere denne situasjonen med videresending, som er mye, mye vanligere enn dere tror. Så det der er kjemperobust. Så hva gjør du hvis du får en melding tilbake som sier at den ikke finnes? Ja, det er et veldig bra forslag. Men hva hvis den hadde litt tekniske problemer den ene dagen da? Altså, du må vente litt. Så typisk så kan du konfigurere den til å, når du mottar den tredje bouncen, da er det sannsynlig at den adressen ikke finnes, og da sletter du. Men du sletter aldri på første forsøk, for ikke sant, hvis det er et eller annet gærent, så gir den en sjanse. Det der kan du konfigurere også. Du kan si at det skal gå kanskje 2 uker, da får du en advarsel på den første bouncen, og så sier du at det er ikke antallet som teller, men at det skal komme en ny bounce innen de her 2 ukene. Men det her er kult. Utrolig fiffig gjort. Nok en gang litt sånn, litt magi, men robust og funker som bare det. Og da var jeg ferdig. Da er det bare å vise ting. Men det passer egentlig best å ta en pause nå, for skal jeg sette meg ned på tastaturet. Så vi tar pause nå. Vi gjør det. Et kvarter.